Vi skal også dele ut I kategorien vise, og det fem fantastiske artister det står imellom. Det handler om den gode historien, den vonde historien, den underfundige historien, og til og med kanskje den forbudte historien. En vise kan være trist og glad og sint og sur, men også med masse humor. Så nå vil det jo da vise seg hvem som stikker av med prisen I kveld. De nominerte De nominerte I kategorien viser Frida Ånnevik for Her bor. Hekla Stålstrenga for Ventetid. Farge på kinnene, vinterfrakk og handsker, en natt I januar. Marte Wulf for Marte Wulf. Og det to på deg, sier høy, så du også. Moddy for Unsongs. We drive Putin away. Stein Torleif Bjelland for Gode liv. Du lyste opp og tenkte at det kan gå. Ja, og vinneren for vise I år Frida Ånnevik! Ånnevik sofistikerte visepopp og sterke tekster gjør henne til en av våre største unge visekunstnere. I 2013 ble hun tildelt Spellemann som beste tekstforfatter. Shit, pommes frites. Tusen hjertelig takk. Absurd. Mitt nydelige, nydelige band som jeg får spille med Andreas Stensland Løve, Jo Berge Myhre, Paul Hausken, Haldor Øyne. Vi har fått en spille med Kåre Vesterheim som produsent for en ære. Kåre, du en blome. Mai Kartung, du har miksa på mestelig vis. Morgan Nikolaisen har mastra. Og sammen med meg om dette så også mitt nydelige management, Pernille, Helene og også Elise I Heartbeat. Og de som redda meg fra en uviss skjebne da jeg fikk Grappas debutantpris I 2009. Andreas, Melan og Grappa, herlighet, tusen hjertelig takk. Og sist men ikke minst, kjæresten min Elisabeth, som spiller en rockegig I dag og ikke her. Men noen må holde dette gående. Tusen, tusen hjertelig takk.